Jeg synes det er helt fantastisk at vi kan være med på Klikk med mening og støtte en så god sak. Vi er med på Klipp med mening, for vi i på håret er opptatt av å være med og bidra til samfunnet, og vi føler at det er meningsfullt. Jeg synes det er fantastisk å gi noe tilbake til folk som trenger det, og kunne støtte andre og hjelpe andre. Noe av det du betaler for klippen du gjør hos meg i dag, er et bidrag til den TV-aksjonen som vi er veldig stolte av å være med på. Vi har kjempelyst til å bli med igjen neste år, og håper at enda flere kan være med og bidra da. Vi ønsker selvfølgelig å være med neste år. Dette skal bli en tradisjon. Vi vil gjerne være med neste år, og vi oppfordrer alle andre frisører og alle andre bransjer til å være med.